Nielsen treffer inn. Det er gitt her fra P.S. da Stina Henriksen. De skal over at Korsen har kommet inn i Kramborgsmål. Ja, det er en sørg for det. Det er en sørg for det. Ja, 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 det er en sørg for det. Ja,
Det var det. Och 90 kommer fram.
Thank you.
Ah!